Oi da, hvordan jeg vokser opp i en reindriftsfamilie. Det veldig fint. Man vokser opp i en veldig stor fellesskap. Det samarbeidet veldig viktig innad i familien, innad i distriktet. Ja, jeg vet egentlig ikke så mye annet for den der jeg vokser opp i, men det noe jeg liker ganske godt. Monomme Gunilla, i daiman manne Boatso-faget prieven veltim. Boatso ille barakte barkoa, dikte mien jeluve. Monomme nei leisat, je mannele døttelerukke. Gunilla most varvappa, je manno ekstra barka appe jappe. Livet vårt veldig sånn der, det går ikke an å planlegge. Så vi veldig spontane, og du vokser opp i det her med at plutselig man bort kjempelenge, og så man jo hjemme en periode, og så litt uforutsigbart kanskje. Men det noe vi bare blir vant til. Det jo mine venners, eller norske venners store frustrasjon, at det går ikke an å planlegge med meg, for at vi vet aldri noe. Men det veldig fint. Vi vokser veldig tett opp med dyr, naturen. Men det vel kanskje det her fellesskapet jeg setter størst pris på da i oppveksten. Det det her med å jobbe med andre og det å kunne være familien, en hel familie i lag og jobbe mot et felles mål, og det synes jeg veldig fint. Og egentlig så skulle vi jo ta oss litt høyere opp til fjells, kjøre med seksrullingen og se etter rein. Men sånn som været nå, så ikke noe vits, fordi at nå det skoddtjukt, og det regn. Først og fremst det jo å se om det noe rein på det fjellet, og klare å kartlegge litt til vi begynner med samlingen. Men det jo det her med om vi har funnet noen kadaver for eksempel, det jo ikke uvanlig at man finner. Når vi samler dem også, da ser vi jo ørna kretse over flokken. Når kommer ørna egentlig? Det ikke om hun kommer, men det når hun kommer. Etter at gjerdet ferdig og fiksa, så tar vi jo inn så fort det blir litt varme og fint vær da. Så da det kalvmerkingen som neste på skjemaet. Men det som stressende, det jo altså været. For det jo ustabilt. Man kan gå rundt med en klump i magen, ja, og håpe virkelig at det skal gå bra. At været spiller på lag, og at det ikke blir noen forstyrrelser underveis. Hallo, hvor skal vi nå da? Nå skal vi inn til Rokdalen, der vi har reingjerde. Og i dag skal vi da slakte. Kaiksle metan je umese barko utne. Done mana, gerve je borisalmec. Done nysenaja je kar. Man får litt som man skulle yo-yo på det. Det rei da. Ja, rynne. Det ikke like fast da. Det litt mer friere, men samtidig så det jo fast da. Bare at roligere perioder, viss tid i året, og visse tider jo jobb. Ja, mange timer i døgnet det. Vierelldem i guatomelle virkles, kun ikke bekjønket. Vi stort kertan biejebe, i desni rærkebe. Nei, det som skjer i dag, nå slakter jo, og så får man jo se da hvor mye ut av kalven som har klaret seg da, gjennom sommeren og høsten. Når vi her, så det jo veldig mange folk da. Det jo både vi, og så det jo nabodistriktene som skal dra hjem deres dyr. Så vi har ganske mye folk, så vi kan ikke proppfull sin heller, for vi må jo ha arbeidsrom. Ja. Men det blir jo en liten skokk. Når vi siler gjennom, så kikker vi på øremarkene. Og så har vi jo ulike kammer da, som vi ser her, de jo nummeret. Så vi siler jo, og da vaksinerer vi dem som skal til fjells. Og så setter vi på slakteprikker og tar slaktuttak da, ser hvem som skal slaktes og ikke. Setter dem i egne kammer. Og så får nabodistriktene sette sine i et eget kammer som de laster på og kjører hjem til seg selv etterpå da.
Jeśli båt är gillet, det kör sida och sem utnät. Je skartna motna, det gärna med säken dikta båda som osmana, kartna mochua, mot en umtile båtsubudisne. Ja, vanskelig spørsmål. Ja, det vel bare... Ja, det jo... Ja, hva skal man si? Det jo bare en av oss søskene som får ta over, så det jo. Etter mor og far, så det bare en av oss søskene som får ta over. Ja, nei, det jo veldig artig at de så interessert allihop. Og så klart, det blir jo et dilemma da. Hvem som skal få lov til å fortsette, men jeg tenker at det løser seg naturlig etter hvert. Ja. Men det går ikke an at dere deler på det på et vis da, eller? Nei, da må du jobbe mye på siden. Jeg tror ikke du får til å leve med del på en driftsenhet. Ikke økonomisk, nei. Nei, ikke økonomisk. Ja, husker dere hvordan gjorde det da? Ja. Da skjærer du som vanlig, som du gjorde i stad. Ja. Her ser det ut som at det litt kjøtt som... Om du skjærer gjennom der. Sånn ja. Et kvart år så kommer det besøk hos oss skole. Og det synes vi er veldig viktig, så de får mer kunnskap om reindrifta. Kunnskap gir mer forståelse, bidrar til mindre rasisme for eksempel. Så det er et veldig viktig tiltak, og så er det veldig bra at de får til å være med og lære å se da. Egentlig så synes jeg de takker det ganske bra. Noen synes det lukter litt, men det blir jo litt sånn da. Men de er bra at de prøver seg. Og det er jo klart, når man først har vært litt skiten, så går det jo bra. Foreldrene mine har vært veldig flyttet og tatt med oss ungene hele tiden. Og på den måten, når vi blir tatt med fra vi er kjempesmå, så gjør jo det at vi blir jo mer interessert i det. Ja, så det er jeg veldig takknemlig for da. Ingen pedagog, sier da. Det har jo vært mye gråt og tårer mange ganger, det tror jeg nok, når de har vært frustrert og kjenner at de ikke får til, og ikke vi har vært til stede og da vært så pedagogisk. Gjennom den harde skolen man skal lære. Man har barka miin työttinä. Kun se imlee boutselune, tälle mulle uumesse projekt kuotsne. Nå er dagene like slag som det påske, ikke det har vel det samme egentlig. For min del er det. Men man kan lete lammekjøtt i hvert fall. Du koker bark, og så har de barklake i hvert fall, så blir de jo sånn her til slutt da. Og da syr vi ut. Og de her syr ut da. Og det holder vi på med her. Jeg holder på å sy en pose. Det har greier i. Kan jeg ha i ryggsekken med. Kan ha litt av forskjellig med bestikk og ja, alt mulig pose. Den her er jo ferdig nå. Og her har du jo en liten pose som man har sukker i. Og sånn her er votta. Og den er varm og god. På vinteren. Man lærer okke kytjelune, jukte døttem lærer. Det er jo jobben min det nå. Jeg har jo vært i 1,5 år, så jeg har jo 1,5 år igjen da. Så har man jo fått fagprøve i skinn- og pelsfaget som jeg er lærling på nå. Og da innebærer jo sånn her da. Laga sånn her, sy ut av det da. Sy sko og... Kun se leikidibbe, tälle appe puhtin yhtjibbe. Tunne duellien, bjergkvam, systnjelars, games. Og så er jo små hornbiter der da. Det tar vi jo, de hornene som vi tok vare på, det kan jo bli til sånt her da. Her er jo en brukskniv da. Og da er jo de her fine knivene, helhornskniver. Og de er jo sånn finkniver som er riktig til pynt da. Nei, det er noen ringer jo og setter inn en bestilling da. At de vil ha en kaffepose til eksempel. Så tar de noe på med det og så syr de den og selger den åt dem da. Det er jo hjemmelaget her.
Ellers må du kjøpe en sånn her bit, og det kan jo være ganske dyrt. Det. Så det er fordelen med å reindrift og kanskje løyd samtidig, at materialen får du tak i selv. Kuotsne ranchutnebe. Imane getsa tuhke lusta gessene båtet. Det er jo den der sleden som de bruker kjøre innom. Jukti et heiven ekte barkomutnet almekki gymmi ma vuonnesne. Tälle vihkrestune vyöset iljeret mi båtvolle. Ja. Skal vi ha litt godis? Nå må vi ha mat hver dag, så nå må vi alltid være hjemme og mate. Og så det er jo prosessen og når du skal temme dem da. For å få dem tann, det er jo jobb da. Du må jo holde på med hver dag da. Ut og prøve ut og gå med dem også. Men for å skikke litt tann, da skal du være ganske tålmodig og nå må vi jobbe med dem hver dag for å få dem ordentlig tann da. Mitt håp for fremtiden det er det at akkurat nå så er vi en egentlig ganske spennende tid med tanke på alt det her med Fosen-saken og alt det der, og det virker som at folk har begynt å åpne øynene sine litt mer for hva som faktisk skjer i Norge, og har respekt for at reindrifta finnes, og ha en forståelse på hvorfor vi har lyst å ivareta reindrifta da, og fjellområdene. Fordi at er ikke noe fjellområde igjen, så er jo ikke noe reindrift heller. Og det betyr jo slutten for næringen vår. Det betyr alt, egentlig. Det er jo det man brenner for og vil holde på med.